Gratulerer med seieren. Tusen hjertelig. Det var mange som kjempet om seieren. Fortell oss om utviklingen. Nei, det var jo som naturlig, det ble skilt ut oppover mot Skramstad, og så avgjøres det litt opp Rosinbakken, sånn i forhold til hvem som skal sitte med i finalen. Og inn i finalen der, så er det egentlig bare å koble ut alt som og så la det stå til, og håpe på det beste. Hvor viktig denne seieren for deg? Nei, den jo utrolig viktig. Det å vinne Birken jo det største terrengsykkelrittet, og kanskje sykkelrittet du kan vinne i Norge, bortsett fra de store proffrittene på landeveien. Så jeg setter dette veldig, veldig høyt. Hva var taktikken din? Taktikken var egentlig også å prøve å henge med så lenge som mulig. Og så teste beina litt i bakken, kjenne litt, og så prøve å avgjøre det i finalen. Hva tenkte du da du syklet ned ballettbakken? Birkebeinet, trippel, beste mann, super. Prøv å ikke tenke noe som helst, tenkte jeg egentlig. Jeg bare la det stå til. Bare prøve å konsentrere deg på de tekniske oppgavene og håndtere sykkelen. Så er det så lite at det går så fort at du kan ikke tenke sånn. Arne Post! Når skjønte du at dette gikk din vei? Jeg skjønte det først siste kanskje 2-3 meterne. Hvis du tenker at du vinner før det, så har du tapt nesten. Så du må bare la det stå til hele tiden og håpe. Frister det med gjentagelse? Ja, ja, absolutt. Birken er et stort ritt, og det mye oppmerksomhet, og både terrengsyklister og landeveissyklister møtes og kjemper, og det noe som blir syklet mange år fremover, det. Tusen takk, gratulerer!